Du tenker kanskje så ofte på det. Kanskje bare to ganger om året. Dekk er et lavinteresseprodukt. Men til tross for det så ruller det rundt 23 millioner personbildekk i Norge. Det er et produkt med stor påvirkning på miljø, materialer og ikke minst i produksjon. Bærekraft og dekk er kanskje ikke to ord man tenker på samtidig, men av den grunn er det utrolig viktig å ikke kamuflere de utfordringene vi står i. Vårt fokus i Continental er på forbedring. Gjennom kontinuerlig forbedring skal vi gjøre en forskjell for samfunnet, våre partnere og ikke minst våre ansatte. Dekk fra Continental har jo rullet på veiene i over 150 år, og vi er jo en av verdens ledende leverandører til bilbransjen, med omfattende kunnskap innen dekk, sikkerhet og ulike teknologisystemer. Vi har kommet dit vi er i dag fordi vi alltid har vært solid forankret i nåtiden, samtidig som vi har et stort fokus på innovasjon, og det hjelper oss å forme morgendagens mobilitet. Bærekraft er et stort begrep. Det er nesten litt skremmende. Målet vårt for 2030 er å være den mest progressive dekkleverandøren. Det gjelder både innen miljø og ikke minst også innenfor det sosiale ansvaret vårt. Bærekraft er på en måte en reise uten ende. Verden er i kontinuerlig endring, og vi vet ikke hva som venter oss rundt neste sving. I Continental har vi en helhetlig bærekraftstilnærming. Det vil si vi har fokus på ansvarlige og bærekraftige forsyningskjeder, lavutslippsmobilitet og ikke minst også sirkulær økonomi. Og på den måten snakker vi egentlig fasene i hele verdikjeden. I 2022 introduserte vi en helt ny teknologi i serieproduserte dekk. Ved å ta i bruk utrangerte plastflasker fremstilte vi et nytt og mer bærekraftig materiale som erstattet bruken av nye råvarer i flere av dekkene våre. Og nå har vi tatt skrittet videre med en helt ny dekkserie hvor vi erstatter opp til 65% av råvarene med fornybare og mer bærekraftige materialer. Med denne nye dekkserien reduserer vi forbruk av energi, vann, ressurser generelt uten å gå på kompromiss med kvalitet eller sikkerhet. Innen 2030 skal alle våre dekkprodukter inneholde minst 40% bærekraftige og resirkulerte materialer. Og senest i 2050 skal alle våre dekk være laget av 100% bærekraftige råvarer. Dekkbransjen er kanskje litt glemt, for det er jo tross alt bilen som er av interesse. Derfor mener vi at vi trenger et fyrtårn å styre etter. Vi tar gjerne den rollen for å bane vei og inspirere også andre til å komme etter. Vi i Continental er nå enige om at det er gjennomføring som gjelder.